kommer fram til opp. Nei, kom tilbake, kom tilbake. Tre på forhånd. Jeg med. Ja, ja, takk. Ja, det gjør det. Kom opp. Nei, det er bare... Det er to lag her. Ja, du husker meg. Ja, oi, kasten vekk. Kasten vekk. Double kill. Der er det rett til å gjøre. Begge to. Jeg tar på begge. Ja, han reier bare rekka teammates nå. Se da, så fort du dør. Åh, oh, nice. Oi. Nei, han dash var det. Yes! Fuck meg! Ah! Ah, min best, selvfølgelig. Jeg dør! Jeg døde han da, vet du. Hello, folk. Hello, ja. Få han til det gass. Oi, ok, jeg er... Det er en på meg. Ja. Ja, meg. Ok. Det er heavy nå. Jeg står oppe. Jeg hopper ned. Ja, alle på meg. Glitterere, glitterere. Dette er heavy. Nei. Jeg kommer ikke til dere. Jeg blir bare gasset. Ja, vi er her inne. Det er bare å løpe igjennom. Jeg hiler deg. Bare løp gjennom veggen, da. Da får du det kanten. Han er jo nært trygg, da. Åh, ett oppe hever. Ja, vi pusher han. Treppa. Ja, der var. Du er solo. Han kommer opp. Han er resten. Nice. En til. To. Ja, to til. Ja, to. Åh, ett oppe begge. Ett med andre. Han er healer. Han er halvt oppe. Du healer nå, så det er bra. Nei, ja. Nydelig. Åh, det er så mange. Ok. Det er derfor. Jeg dreper. Jeg drepte tre folk. Jeg tar den. Det er en heavy der nå. Vi tar den nå. Altså, du rekker. Nydelig. Men du rekker ikke å... Jo. Det har gjort det her. Rett ned, man. Jeg er redd, da. Rett ned. Det er på den. Antoim. Takk godt. Atle, jeg er med deg. Dette er en. Dette er medium. Det er gap point. Ja, gap point. Vi må. Jeg er døde. Nei, på meg. Han er død. Ja. Er død. Oh. Åh, jeg backer det. Nei, han kom bare på meg. Nei, det er godt. Et skott. Ellers.
Han kan ta noen bomber. Drepte en. Jeg gikk på en mine, jeg er weak, jeg er weak. Jeg healer deg på. Jeg healer Atle. Du må inn på han, du må inn på han. Jeg drepte det. Få da. For to en. Oi, sant. Jævlig nice. Oh my lord.